Dagligvarehandelens TV og til utgave 5 som ute I butikkene I dag. Også denne uken det en betydelig snakkes, Reidar. Jo, snakkesen denne uken åpenbart Ribe som legger fram skuffende resultater. Verre enn forventet. De sliter med listingen I Norgesgruppen. Her har de åpenbart en jobb å gjøre, og den må først og fremst den nye toppløpen Frank Montasa. Svensken Patrik Andersson greier ikke jobben. Det ser ut som svensker sliter med å gjøre gode direktørjobber I Norge. Ofte. Men hverken Moen eller Patrik Andersson I avisen denne gangen. Det derimot veldig mye annet godt stoff. Hovedoppslaget denne gangen fra Bergen. Det NM-vinneren I frukt og grønt, som vi arrangerer sammen med opplysningskontoret for frukt og grønt. Der det Spar Blomsterdalen som går av med en klar seier. Overall vinner. I år igjen, som I fjor. Bra jobb. Flinke folk. Det også veldig mye annet du bør og skal lese I denne avisen. Ikke minst, da har vi vært hos en Statoil-kjøpmann på Vestlandet. Og på det lille stedet Austevoll, så har han tasket til seg 14 diplomer fra Norsk Tipping på 14 år. Det liksom han har en toppremie per år, og den siste var på 8,1 millioner liter I fyr. Så nå melder vi flytting til Austevoll og leverer en kupongen der. Han legger hovedkontoret der. Ja, nemlig. Og så har vi jo vært ute og shoppet med selveste fiskeriministeren, Lisbeth Berg-Hansen. Redningen på det at hun byr på seg selv. Det må på ingen måte misforstås, men hun da åpen, vennlig og forteller om sine matvaner og handlevaner og les det også. Så I det hele tatt, stor avis, mye å lese, god lesing og har du ikke abonnement. Nei, det nå.